Hei, jeg heter Christian, og nå tenkte jeg at vi skulle ta et lite sånn introduksjonskurs på maskinmelking. Maskinmelking, det trives du i blant annet på NM om høsten, da, på høstarrangementet. Og det er jo en del ting som kan være litt greit å ha med seg hvis du skal tevle det for første gang, eller du kanskje trenger noen tips og har prøvd det mange ganger før. Jeg har vært med i BU i 9 år, og vært på 8 NM i maskinmelking, så jeg har jo på en måte tilegnet meg en del tips og trikk som jeg tenkte jeg skulle dele med dere. På en tevling, mesterskap, kanskje vanlig å melke en 3-6 kyr, ofte 3. Og det er mange ting å sette seg inn i, men hvis vi leser regelverket og går gjennom de forskjellige punktene som er, så er det stort sett ganske greit hvis du holder det til dem. Så vi skal se litt på teknisk utstyr, vi skal se litt på prosesser som skjer, og litt hva dommerne legger vekt på. Så får vi se da, om vi får dreisen på det. Da skal vi se litt på de viktige tingene som er veldig greit av utstyr og sånn, har greie på før du skal tevle. Melkeutstyr er teknisk utstyr, og knapper og sånne ting som du eventuelt må trykke på for at melkeanleggene er forskjellige, det vil du få instruksjon om på hver tevling. Så du vil på en måte ting som ikke er forutsetning at du skal vette, det får du forklart før tevlingen tar til. Her har vi et melkeorgan. Det er jo det her som da setter på kua. Sånn, opp på kua, og så melker det kua. Da har vi spennekopper, som det kalles, de koppene som spennene blir satt på. Og så har vi her da en spennekoppsentral da, som de er festet inn til. Spennekoppsentralen er det greit å sjekke for å se at disse er sprekka og sånn. Alt kontroll av utstyr skal skje før du begynner å melke. Det er bare en visuell kontroll der du ser etter skader på utstyret for eksempel. Så inni her setter jeg en vakuumtapp. Den er litt viktig å kunne bruke med tanke på luftinnslepp og sånn. Den kan også sette på undersida på andre typer melkeorgan, men her da, så setter den oppå. Og da er det slik at når denne er trekt opp, da har du ikke vakuum, mens når den er nede, da har du vakuum ut i spennekoppen. Så er det jo hygiene, er jo en ting som det dømmes på, at du er nøye med hygiene. Det skal jo tross alt bite mat, det her produktet som vi skal prøve å få frem. Og da vil du kanskje ofte møte på en sånn som det her, med jordfille. Og da er det ren jordfille på ene sida og skjettende jordfille på andre sida. Så når du da tar en jordfille og skal vaske av en ku, så hvis du skal vri opp kluten din, så må du ikke gjøre det over de rene, men du må gjøre det bare over gulvet. Når du har vridd, tatt din klut, så er den å betrakte som skjetten. Så neste gang den skal tilbake, så skal den da i det rommet for skjettende kluta. Så nå har jeg tatt en klut, jeg vasket av kua, og da kaster jeg den i skjetten. Bommer du på det her, så blir du trekt en god del. Det er litt viktig å passe på. Så kan du oppleve at du kommer og det for eksempel er en ku som bare melker på 3 spenner. Da kan vi benytte oss av en slik. En blindspenne er det mange som kaller det, eller spennepropp, eller om du vil. Kjært barn har mange navn. Og det vil si at hvis jeg nå får en ku inn her da, som ikke melker på høyre fremme, altså denne spennekoppen her, så tar jeg bare proppen og setter i. Og da melker hun da på de 3 andre. Skulle den ene spennen bli tom før de andre, kan jeg også bruke en propp, og så da ta av den spennen som det er alt sett på, og så sette i en slikken den, mens jeg da venter på at hun melker seg ferdig på de 3 andre. Da har vi fått kyr inn i graven her, og det er jo viktig i tevling at man ikke stresser dyrene, så all bevegelse som skjer i forbindelse med melkingen og i nærhet av dyrene må skje rolig for å unngå stress, som kan gjøre at det blir vanskelig. Da tar vi fra det rene rommet i bøtta, tar vi en fille, så vrir vi den opp. Sånn, da er jo fukta og varm, så da er jo behagelig for kua. Da er vi inne på forebuingsdelen. Det går da ut på å vaske av juret, samtidig som du også stimulerer juret, som vil gjøre at kua gir ned. Det står i instruksjonsskjema, prosessene rundt neding. Så da tar jeg først langs siden på juret, i faste drag. Viktig å få pusset av rundt spennene og liksom hele juret, for dette er jo en stimuleringsprosess i tillegg til at det er avvasking, så er det viktig å liksom bruke litt kraft. Og så tar jeg til slutt et par runder der jeg får med spennene, og så snur jeg filla. Nå ser vi at nå er det møkk i filla, så da snur jeg filla og får frem en ren side, og så rengjør jeg spennespissene.
Og da, gjerne hvis det går, to og to I slengen. Da legger du filla over begge hendene dine, og så tar du tak I begge spennene, og så gnur du dem litt, slik som det her. Da har vi prøvekoppen her. Nå skal vi ta prøvemelk og se at alle spennene, melka I alle spennene I orden. Da det viktig å bruke riktig handmelkingsgrep, altså med handa godt rundt spennen, der du klemmer, der du klemmer melka før fingrene og ned I prøvekoppen. Stripemelking der du drar I spennen, det trekk. Du kan også med små spenner bruke bare tommelfingeren og bruke den og skyve melka før det ut av spennen. Godt handmelkingsgrep viktig. Det en øvingssak, så det noe man må prøve litt på forhånd for å få noe god teknikk på. Da tar vi fire sprut I hver spenne, og så sjekker vi for hver spenne at melka I orden. Denne melka ser vi, den det ingenting feil med. Den jamn og fin og flyter godt I prøvekoppen. Når vi skal sette på kua, så har vi melkeorganet her. Og da tar vi ned vakuumtappen som gir oss vakuum helt ut I spennekoppen. For å unngå luftinnslipp, så kan vi ikke bare ta spennekoppen sammen. Da vil vi slippe inn luft, og vi vil ikke klare å få melkeorganet til å feste seg. Derfor må vi knekke den sånn, akkurat som du knekker en vannslange for å unngå vatten. Og så da må vi bruke pekefingeren til å styre med. Så når vi da får spenn nedi, så slakker vi ut knekken, og da vil vi få vakuum her. Som da vil suge seg på spennen. Så holder jeg med den ene handa, og bunner med spennene lengst ifra med. Da tar jeg tak I spennekoppen, knekker den for å unngå luftinnslipp, og styrer spennen med pekefingeren min. Når jeg da retter ut spennekoppen, så vil vakuumet som jeg da vil vakuumet komme gjennom knekken og suge seg fast på spennen. Sånn. Bretter spennekoppen. Sånn. Sett på I en sirkelbevegelse. Det der blir et bra påsett uten luftinnslipp. Nå melker denne. Når vi har fått satt på alle kjøl som vi skal, så må vi la kjølen være I fred. Å drive og gå masse fram og tilbake, det unødvendig. Så når du har satt på kua, så bare stå, følg med, overvåg prosessen og bare la kua få stå og melke uforstyrret. Det absolutt det beste. Når vi setter på kua, så vil vi kjenne at spennene fullt av melk og at juret hardt hvis det ku som melker ganske mye. Når kua tom, så vil vi se at juret akkurat som en sekk som blir tom for innhold, da vil juret skrumpe inn. Og utifra det kan vi lese at kua begynner å bli tom. Det gjennomsiktige sentraler, spennekoppsentraler, så vil vi også kunne se at melkestrømmen I melkeorganet vil dette mot slutten av melkingen. Nå ser vi at melkestrømmen avtatt, det vil si at kua tom. Da må vi få tatt av kua for å unngå tomgangsmelking. Da tar jeg melkeorganet, løsner vakuumtappen og bare tar unna og fanger organet I hendene mine og tar det ut til siden. Når du har tatt av kua, da har du sagt at ok, nå mener jeg kua tom. Men dommerne kommer til å sjekke om det stemmer, og det kontrollmelking. Da vil enten en dommer eller en annen funksjonær melke tom, bare spennende uten å stimulere, I et litermål. Da ser vi denne kua her. Her kjenner vi også, og ser, det ikke noe melk å hente av betydning. Dette her, denne kua her, tom. Det skal ikke stimuleres, men det skal melkes til det kommer noe. Her ser vi, dette ingenting. Så det vil si, på kontrollmelk vil du da få full score som 15 poeng på den kua der. Ja, da har vi vært gjennom maskinmelking, de viktigste tingene. Det som står I regelverket, men jeg har lyst til å komme med noen sånne rent praktiske tips. Det absolutt beste tipset det følg regelverket. Ikke prøv å være lurere enn regelverket, bare gjør det som står. Gjør du det som står og gjør det riktig, så får du svårt noe annet enn kjempebra. Ellers så vil jeg si at hvis du skal melke tre kyr for eksempel, gjør klar to og sett på to og ta den tredje til slutt. Men du usikker, ta ei og ei og gjør alle prosessene. Vask av, sett på ei ku, vask av, sett på neste ku. Lag deg en plan og tenk gjennom hva du skal før du reiser og tevler. Før du går inn og tevler, lag deg en liten plan.
og så lag det et par punkter du skal huske på. For eksempel, du skal huske på å melke og kontrollmelke. For eksempel, det en ting fort gjort å glemme. Så lag deg noen strategier, men følg regelverket. Det absolutt det beste tipset. Og gjerne prøv å bli med en plass hvis du kjenner noen som driver med noe ku, eller du har kompiser eller noe. Bli med og prøv å melke en gang, for da vil det være enklere å sette seg inn i regelverket etterpå. Og i som minst, ha det gøy på tevling. Det vel kanskje det absolutt beste tipset.